President, flere sykehus melder om større press enn på lang tid. Koronapandemien har medført at mange planlagte behandlinger ble utsatt, og pasienter måtte vente lenger på nødvendig behandling. Hvordan vil statsråden sikre at sykehusene kan håndtere en tilstrømming av pasienter som trenger akuttbehandling for covid-19 eller andre luftveis- og influensasykdommer, og samtidig holde den planlagte aktiviteten i gang? Statsråd Ingvild Kjerkol. President, det er ikke uventet at antall sykehusinnleggelser øker i og med at samfunnet er åpnet opp og smitten har økt. Vi vet også at antallet innleggelser øker i vintersesongen på grunn av andre luftveisinfeksjoner. I år så har denne økningen kommet tidligere i enkelte områder av landet, og i tillegg så er mange barn innlagt med RS-virus. Legevaktene og fastlegene opplever også større pågang på grunn av sykdom. Og samlet sett så fører dette til økt liggetid i akuttmottakene, økt press på sengepostene og lengre ventetid på fastlegekontorene og hos legevakta. Sykehusene har satt i verk flere tiltak for å øke kapasiteten i tråd med de lokale beredskapsplanene deres. Det er ikke uvanlig i vintersesongen. En del av utfordringene er at det noen steder også er utskrivningsklare pasienter som kommunene ikke klarer å ta imot. Dersom presset på helsetjenesten blir for stort, så må vi vurdere lokale, regionale eller nasjonale tiltak i den rekkefølgen. Jeg har bedt helseregionene om å rapportere om den totale kapasiteten fremover, slik at vi får en fullstendig oversikt. Dette er nytt, og det vil gi oss enda bedre oversikt over belastningen på spesialisthelsetjenesten, både intensivkapasitet, sengeposter og ikke minst barneavdelingene, som nå også opplever stor tilstrømning. Vi har også gjeninnført unntak fra fraværsgrensa ut skoleåret, slik at syke elever holder seg hjem og belastningen på fastlegene blir mindre. President, alle innbyggere i Norge over 16 år har nå fått tilbud om 2 doser koronavaksine. Vi vet at god vaksinering reduserer smitte og alvorlig sykdom i betydelig grad, og dermed også presset på sykehusene. I forrige uke besluttet regjeringen at helsepersonell som over tid har pasientkontakt med sårbare grupper skal få tilbud om en oppfriskningsdose. Samtidig er kommunene i gang med å gi en tredje dose til immunsupprimerte, sykehjemsbeboere og alle over 65 år. Vi følger nøye med på situasjonen og vil gjeninnføre nye tiltak hvis det blir nødvendig. Ja, takk. Tone Wilhelmsen Trøen. Ja, takk, president. Jeg har forståelse for at situasjonen nå er krevende der ute, og statsråden avslutter jo sitt svar med å nevne vaksiner. Jeg er glad for at statsråden i forrige uke ga signal om at helsepersonell kan få den tredje dosen. Men vi har jo en annen meget stor utfordring, og det er at 1 av 10 helsepersonell fortsatt er uvaksinerte. Det medfører jo utfordringer i kommunene, fordi vi kan jo ikke ha det sånn at helsepersonell må være 1 meter unna pasientene, i hvert fall ikke de som trenger å jobbe pasientnært. Har statsråden tenkt seg om siden i går, når helsedirektøren ga sin anbefaling om å se på tiltak for uvaksinerte personell? Har statsråden noe å dele som kan bidra til at den situasjonen endrer seg? Statsråd Kjerkol. President, nå uttalte nok helsedirektøren seg på bakgrunn av oppdrag som han har fått av undertegnede, og det vi har vært opptatt av, det er jo at arbeidsgiverne skal få god orientering, god informasjon og hjelp til å håndtere situasjonen knyttet til uvaksinert personell i tjenesten. Jeg mener at helsepersonell bør vaksinere seg. Men vi har en frivillig linje for hele befolkningen, som jeg oppfatter at også partiet Høyre har stått for. Det er jo inntil nylig at de styrte det departementet jeg nå styrer.
Men det er viktig at man da omplasserer helsepersonell, og det vil naturlig nok føre til kapasitetsutfordringer i tjenesten. Derfor er det viktig at man bruker det handlingsrommet som er mulig. Her er det arbeidstilsynets bestemmelser som legger begrensninger, slik at vi skjermer pasientene, men at vi også hindrer fravær fra personellet. Og her tror jeg økt testing av helsepersonell også må tas i bruk. Ja takk, Trøen, vær så god. President, jeg legger merke til at statsråden fortsatt bruker uttrykket helsepersonell bør vaksinere seg. Det kan være at helseministeren bør være tydeligere, fordi vi må forvente at helsepersonell som skal jobbe nært pasientene gjennomfører vaksinering. Tilbake igjen til det som var innretningen i spørsmålet. Vi vil antageligvis kunne se et mye større press nå på sykehusene. Både Dagens Medisin og sykepleien har nylige oppslag som sier at situasjonen er veldig krevende ved UNN. Vil statsråden vurdere å ta i bruk mer ledig kapasitet i det private for å kunne få sikret at pasienter ikke må vente unødvendig lenge på behandling, og at ventetidene generelt vil øke mer enn man kunne gjøre hvis man tok i bruk den kapasiteten? Statsråd Kjerkol. President, nå er jo utfordringene ved sykehusene først og fremst knyttet til bemanning, ikke lokaler og kapasitet, og vi har begrenset med helsepersonell, særlig på sengepostene og intensivplasser. Derfor så følger vi med på intensivplassene spesielt, og derfor så viser vi også retning i det tilleggsbrevet som denne regjeringen har lagt frem. Det er en forsiktig start med en opptrapping med tanke på å rekruttere spesialsykepleiere. Det er litt fristende å minne representanten Trøen om at den avtroppende regjeringen ikke et eneste år i sin regjeringsperiode nådde sine egne kandidatmål for antallet nye spesialsykepleiere. Det er også grunnen til at det er vanskelig å oppskalere kapasiteten på kort tid. Det er et langsiktig arbeid, og jeg opplever at både kommunene og sykehusene nå utviser stor fleksibilitet, avlaster hverandre og håndterer en krevende situasjon på en ganske formidabel måte.